Hei, nå skal jeg vise deg hvordan du skriver ut på kopimaskiner på Høgskolen Østfold. Det du trenger, det et studentkort som du har fylt opp med penger på Safecom, slik at du har dekning på kontoen din i forhold til utskrift på Høgskolen Østfold. Så tar du kortet, og som du ser her borte til venstre, så det en kortleser. Jeg tar kortet og drar gjennom kortleseren. I det jeg har gjort det, så kan du følge med her på denne skjermen som kommer opp. Her står det pull print og e-post. Det ikke det du skal gjøre i dette tilfellet. Hvis du ser her borte til venstre, så står det kopi. Og da trykker jeg på kopi. Og da dette her som alle andre kopimaskiner. Jeg tar arket, legger det enten i arkmateren hvis jeg skal kopiere flere på en gang. Eller løfter opp lokket og legger inn arket på denne måten og lokker igjen lokket. Så må jeg velge hvor mange kopier jeg ønsker å ta, for eksempel 2, og så trykker jeg på den grønne knappen. Da skanner først kopimaskinen arket for kopiering, og så kan vi følge med her borte til venstre. Der kommer da de 2 arka som jeg ba om å få utskrift av, de kommer ut her. Og så piper kopimaskinen, fordi han ønsker at vi skal fjerne originalen fra kopiplata, så vi ikke glemmer den. Håper det var en enkel og grei forklaring på hvordan du skriver ut på Høgskolen Østfold.